Hei, og velkommen til kanalen. Mitt navn er Marius, og i dag fortsetter vi med Let's Play av X-Men Origins Wolverine Part 12. Så da kan jeg egentlig bare begynne. Jeg husker ikke hvor jeg skal. Men vi går inn her. Åh, yes. Åh, det er en drittig spiller, men den skal jeg ha. Jeg lurer på meg noen gang til å klare finale. Ikke er det, tror jeg gidder det. Men, jeg vet ikke. En til. Fatt vi to. Det er så fint, så kan jeg finne noen nøkkel da. Den vil jeg ha. Den vil jeg ha ut. Kan ikke bare gått inn der? Det er rart at det ikke er noen folk her. Ja. Kom hit da. Ja. Anyone without a weapon better leave right now. Det var veldig kult. Bare... Åh, den har noen trøer. Ja! Aha! Jeg synes det var kul den cutscene da, når jeg tok den klørene så begynte de å løpe. Se, ja! Jeg kan liksom se gjennom hele mannen, altså. Det er som en motherfucker robot. Jeg er så inn i fremtiden. Hva er egentlig livet mitt nå da? Nei. Det skjedde ikke meg altså. Slutt da. Jeg har bare så mye tema nå. Der ja, kom igjen da. Så bange dritten ut av jeg vel. Jeg må komme hit da. Se om det er noen funky inni her, altså. Jeg visste det. Det var ikke bare å ta nøkken her, nei. Ja. Oi. Ja, hvis du skyter laser, eller hvis du skyter røkt der, da. Nei, en til. Ja, ikke den, da. Ok.
Sieh eine dumme Racke den nach. Oh, warte auf du. Eine dumme Lausanne. Ja, ok, greit. Jeg sa ha-ha litt for fort. Ja, ok, greit. Jeg gjorde det. Alt fort. Åh, oh, shit. Herregud, mistet jeg så mye på grunn av det. Hira litt bort da. Nå! Nå er det ikke lov til å komme flere, altså. Nekte. Jeg skal ta dem, må jeg. Ok, her har vi to. Nikro Vicky. Men nå sier jeg at det må ditt. Jeg lagde jo. Nei, smitten. Åh, en gud. Hva er herregud mange da? Jeg kan gjøre sånn jeg også. Se nå, se nå. Det her skulle ikke gjort det. Sjekk at du ga deg for en gang, jeg. Sånn gjør man det. Det er smart da, sånn ellers skulle du komme der liksom. Mellom stedene liksom. Å, det må være noe rundt her, vet du. Hahaha! Å, jo da.
gerne da, da. Haha. Ein Harpa. Speriamo tutto questo. Non muore da. Men, jeg tenker jeg avslutter episoden her. Så snakkes vi i neste video. Takk for meg, og ha det bra.